Da war allerede ekstreme behov da jeg var i Afghanistan, og nå det jo bare blitt enda verre. Røde Kors har allerede vært i landet over tid og kan fortsette å hjelpe de som trenger det mest. Ved at du gir penger til Røde Kors, så gjør du det mulig for dette arbeidet å fortsette.